Ole Gaute Gudmestad skal til hovedstaden søndag i Ansortens seiersløp med nummer 4 G-Jerken, som har imponert på slutten. Virker det fortsatt bra med han for dagen? Alt virker så normalt, og vi har gjort som en pleier, så jeg håper han blir hele formen. Så det har vært spennende å løpe og kjøre. Ut mot ulvene, kan vi si det på den måten? Ja, det er jo skikkelig gode hester. Så det, han mangler nok litt på toppfarten med de beste enda, men han kommer seg hele veien. Men du er helt avhengig av å ha skikkelig tur der løpet, skal du få en god premie. Gleder du deg til å løpe? Jeg gleder meg til å løpe, så det kommer ikke at det henger ut i sporet. Men nå er vi på spor 4, så vi bør jo ikke det, men at vi taper for mye ut, så for at du klarer ikke å kjøre forbi deg hestene til slutt, så men om vi ikke er for galt, skal vi få en fin premie. Så det har vært jo en opplevelse for å kjøre sånn et løp, men for det er tiden er som de er. Men føler du på en måte at han kan gå sitt kanskje livsløp på søndag? Det kan han. Jeg gjorde igjen sitt livsløp da i Bergen for døden, så det var jo bare hvor mye jeg kunne slippe etterpå oppløpet, så ja, han må jo gå sitt livsløp, skal han være blant de 4, så jeg håper jo han gjør det. Men det er ikke bare nok å gjøre sitt livsløp, men du må ha litt flyt i den av de hestene. Så det har vært spennende, så det om vi har vært det fjerde eller siste i mål, det skal ikke så mye. Hesten kan gjøre god prestasjon for det, men vi håper selvfølgelig vi skal være med og få en fin premie. Han står med en rekord på 20,2. Hvor gøy hadde det vært å snike seg under denne 20-grensa? Det hadde vært jo avhengig av de andre kjører. Det er moten for, så han har jo dårligast rekord i feltet, så alle hele lunge er under 20, så ikke jeg har sitt feil. Så klart at 19-traver, det hadde vært stort. Blir det noen spennende nyheter på søndag? Vi har bare skoene noen løp fremme, og jeg føler han er bedre da. Men han gikk faktisk med sko fremme sist for å spare hov til kanskje dette han løper, så han går maks utstyrt. Ja, jeg føler han har vært litt rappere i steget uten fremsko. Og det trenger han jo også til søndag. Spennende, lykke til. Takk for det.